Jeg heter Kalle Mone, så dette et forsøk på anarki. Vi har fått frie tøyler. Dette, den vakre mannen her, det Dag Hessen, og vi først og fremst her for å diskutere disse temaene. Men vi også her for utseende skyld. Nei, bare tull. Jeg har, ikke som en forberedelse nødvendigvis til diskusjonen her, men jeg har lest siste boken til Dag, som er en meget god bok. Det vil jeg, den anbefaler, den lettlest, den har en viktig beskjed. Den ikke krisemaksimerende, men en realistisk beskrivelse av de mange dimensjoner som det i miljøkrisen i verden. Det en bok som anbefaler han virkelig på det varmeste. Jeg ble ikke helt ferdig, men det var fordi jeg har hatt så koselig å være sammen med Dag litt mer i dag, så hvis jeg hadde ikke gjort det, så hadde jeg lest den ferdig. Men nå har vi tenkt at vi liksom skal utvide perspektivet litt. Vi har ikke planlagt noen ting, så vi håper at det blir en samtale mellom oss, og hvis vi går tom, så vil vi gjerne at flere kan delta hvis det går an. Men det som tema i boken til Dag, det at det vippepunkter. Sant? Det betyr at hvis du passerer et sånt vippepunkt, så det en selvforsterkende utvikling bort fra det som vil være en ønskelig utvikling. Du har passert det nivået, det vippepunktet, den terskelverdien eller terskelverdiene, så går utviklingen i en selvforsterkende retning bort fra det en ønsker. Og det klart at slik er det ikke bare i biologien og naturen og i miljøet og i artene i naturen, men sånn er det selvfølgelig også i økonomi. At i økonomi kan du få en selvforsterkende utvikling bort fra noe som du ønsker. For eksempel en viss grad av likhet i muligheter, en likhet i inntekt, en likhet i livsmuligheter som både generasjoner har og innad i generasjoner ulikhet mellom grupper. Så jeg har ikke sjekket det helt med Dag, men vi tenkte, representert med meg, at dette et fruktbart perspektiv. At jeg tror det to store kriser i verden på samme tid. Den ene den som dekkes godt i Dags bok, Verden på vippepunktet. Og den andre det som jeg vil kalle for en ulikhetskrise. Det en ulikhetskrise som ikke en krise, at det liksom alt kollapser umiddelbart. Men det en krise i den forstand at det veldig lav grad av kollektiv fornuft. For vi lever ikke delte liv, men vi må dele livene våre på hele kloden for å få til en utvikling som gavner oss. Det veldig vanskelig å appellere til folk i India og si at hvis en ikke har litt mindre forurensing i India, eller litt mindre utslipp i India av forskjellige slag, så blir det dommedag. De vil jo selvfølgelig si, ja, det har det vært lenge. Og det er klart, vi kan ikke appellere til noen ting, til den type resonemang med noe som helst moral i behold. Så sånn som jeg ser det, så er ulikhetskrisen i verden en krise fordi den forhindrer visse ting som vi ønsker å gjøre, som vi ikke får til, fordi vi kan ikke få til kollektiv rasjonalitet eller kollektiv fornuft når vi har så store forskjeller, og konsekvensen av det vi gjør blir så ulikt fordelt mellom grupper. Så skal en stoppe miljøkrisen, skal en forsøke å komme bort fra det vippepunkt og ha en selvforsterkende utvikling, kanskje bort fra dette i en mer positiv retning, så tror jeg en også må prøve å løse ulikhetskrisen. Og det innebærer, enten en vil eller ikke, tror jeg, at en må også ha omfordeling, ikke bare innad i land, men mellom land. Og det mye vanskeligere. Det akkurat så moralen til folk, den stopper ved nasjonale grenser. At det liksom er nok, det kan vi ikke bry oss, dette utenfor våre nasjonale grenser. Men moralen har ingen nasjonale grenser, selvfølgelig. Så derfor, det vil være mitt perspektiv, at dette to sider av samme sak. Det veldig vanskelig å løse miljøkrisen, med mindre vi løser ulikhetskrisen. Og vi må løse miljøkrisen, så derfor må vi også løse ulikhetskrisen. Og
løsningen er selvfølgelig ikke sånn at det må absolutt være lik deling i verden, men vi må ha mer følelsen av å være i samme båt. Og det siste ting jeg skal si før vi liksom forsøker å ha litt mer ordveksling frem og tilbake. Hvis man ser på krisen på 1930-tallet, jeg tror det er noe som går an å lære. Det ble ikke oppfattet som en miljøkrise, men det ble oppfattet som en sosialt og økonomisk krise i veldig mange land. Det var to typiske reaksjoner på krisen, og vi husker bare den ene. Vi husker bare at dette var noen land som fikk til sosiale reformer, så krise var liksom moren til de gode reformene. Men det var også moren til fascisme, det var moren til autoritært styre, og det er akkurat som vi ser bort ifra. Og de landene som fikk fascisme, autoritært styre, ikke bare i Europa, men også i Latinamerika og andre land som fikk regimer som vi ikke vil like, de hadde mange andre problemer. Og jeg tror det er et bilde vi må ha med oss over til når vi skal se på miljøkrisen. En grunn til at det er vanskelig å løse miljøkrisen, det er at det er så stor ulikhet. Vi har så mange andre uløste problemer. Og akkurat sånn som det var at de landene som ikke hadde konflikt mellom bybefolkningen og folk på landsbygda, de fikk til sosiale reformer på 30-tallet. Og de landene som hadde store konflikter på landsbygda med jordfordeling, Italia for eksempel, de fikk ikke til noe som helst bort fra fascistisk utvikling under Mussolini. Så jeg tror det vil være mitt utgangspunkt for samtalen her, at skal vi løse det ene, så må vi se de begge sammen. Jeg vet ikke om du er helt uenig i dette, men... Nei, nå var det like før jeg gikk og satt meg ned blant tilhørerne her, men ja... Nei, som dere skjønner så har vi ikke lagt opp til en konfliktlinje her, selv om opprinnelig så var jo liksom økonomene, det var hovedmotstanderne til oss som stod på den grønne siden, og sånn er nok i en viss grad fortsatt, men noen økonomer har lenge tenkt riktig, og mange økonomer tenker noe nytt, så det er positive ting på gang her. Det andre som er helt åpenbart er at vi har ikke planlagt dette, men det tror jeg er en fordel, for det... Ja, vi kjenner jo hverandre litt fra før da, og noe av det vi har sittet i samme gruppe og diskutert er jo den norske eller nordiske modellen som selvfølgelig er kallet spesialfelt, men som også er interessant for en evolusjonsbiolog, fordi den sier noe om vår evne til å samarbeide. Er dette evolusjonært i motstrid mot sånn som evolusjonsbiologien tenker, eller er samarbeid faktisk en løsning? Og ting som vi får se om vi kommer inn på da, men som vi satt og pratet litt om nå, om spillteori og så videre, det er akkurat de samme modellene egentlig som går igjen i økonomien og i økologien. Og så er det jo et store overordnet tema at enn så lenge så er det på en måte økonomien som har hatt forrang. Vi har tillatt oss, for å sette litt på spissen da, så mye økologi som økonomien har satt rammer for. Så når vi er enige om at det er viktig å bevare det grønne og viktig med klima og alt dette, så er det ingen som, eller få da, som er veldig uenige i det, men så kommer samfunnet og melder seg på med sine reelle behov, og de reelle behovene de er gjerne økonomisk begrunnet. Så det er klart, ja, det er en, har vært en kamp der, men jeg føler at det er det vi kaller en konvergent evolusjon, fordi vi alle nå ser, og særlig etter 2019, som jeg tror var et oppvåkningsår, at her må man forene krefter. Men jeg er veldig enig i at dette er et perspektiv som må favne vidt. Altså, jeg er ikke uten grunn at de 17 bærekraftsmålene favner egentlig alt vi kan tenke på, også dette med ulikhet. Og mye av det vi diskuterer her i vår del av verden med mindre forbruk og så videre, som jeg mener genuint er viktig, men det blir bare møtt med hoderysting hvis du spør en gjennomsnittlig indier. Forståelig nok, altså. Så disse tingene henger sammen. Men jeg tror, altså mitt utgangspunkt her er at nå har vi vi er klar over at det er en virkelig ramme. Det har vi jo visst lenge, men nå blir det tydeligere og tydeligere. Altså vi har en jordklode til rådighet. Nå forbruker vi og lever på så stor fot at vi egentlig trenger 2,5 klode. Hva gjør vi med det? Hva slags virkelighet er det nå som må sette premissene for samfunnsutviklingen videre? Og dette gjelder ikke bare CO2, det er et av mine anliggende i denne boka. Det er også dette med naturtap og naturforringelse. For en del grønne løsninger er bare grønne sett med det ene øyet, ikke med det andre.
Og et annet overordnet perspektiv, det jo hvordan løser vi dette? Jeg mener alle rasjonelle mennesker nå enige, i hvert fall et stykke på vei, om at noe må gjøres. Vi trenger en kursendring i en eller annen form, men skal den løses ved videre vekst? Hva rommer dette magiske grønne skiftet, eller dette begrepet frikobling, altså vekst uten at det sliter på planeten, og det realistisk? Jeg hadde mange andre ting som jeg tenkte når du snakket, men altså Jerry Diamond en sånn interessant person også, som trekker inn dette med at veldig ofte så har kulturer kollapsa tidligere. Han fokuserer jo på ressursgrunnlaget, men også dette med hybris, at du har fått en dominerende klasse på toppen som liksom helt frikoblet, ikke bare de lavere klassen, men også frikoblet hele ressursgrunnlaget sitt. De tror at vel, verden har vokst og vokst og vokst, og det skal den fortsette å gjøre. Og dette har da generert lokale og kulturelle kollapser historisk, mener Jerry Diamond da, og jeg tror faktisk han er inne på noe. Så jeg understreker jo nettopp poenget ditt, altså at sosial lagdeling, likhet, i hele tatt følelsen av å sitte i samme båt, den henger sammen med klima- og miljøproblematikken. Det har jo vært en norsk ledet utredning som noen av oss kanskje har glemt, som heter Our Common Future, som er Gro Harlem Brundtland som leder. Og den la veldig vekt på at de torde jo ikke ta, dette var en kommisjon nedsatt av FN, de torde ikke ta den konflikten det at du kan ikke redde miljøet samtidig som du har en veldig høy økonomisk vekst i fattige land. Men det kunne ikke de si, for det ville skape en veldig stor konflikt innad i kommisjonen. Så det var et slags kompromiss. Det litt ullent i boken, hvis dere ser på den igjen med klarere øyne i dag, så vil du se dette, de sier dette, at vi må kunne løse denne konflikten, så peker det på visse ting, at hvis vi får til bedre økonomisk vekst, så har du mindre bruk av V-ressurser, for eksempel, at du får elektrisitet, så er du ikke sånn, du tar ikke skogen på samme måte. Men de tar ikke fullt opp den utfordringen det at skal andre land som i dag regnes som fattigere enn oss, ha en utvikling som ligner på det vi har hatt, så er det ingen sjans. Det ingen sjans. Og derfor så er det mye mer spørsmål om å kunne tenke overføringer mellom land. Du ser det også i covid-19-krisen. Altså vi diskuterer jo nesten ikke den store krisen som det i utviklingsland, denne covid-krisen. Så selve nedstengningen for å begrense smitten tar flere liv enn du redder ved å stenge ned. Særlig i land for eksempel som India. Du stenger ned Delhi, og forsvinner befolkningen fra Delhi ut og reiser tilbake på landsbyen og prøver å klare seg så best. Du stenger Sør-Afrika, kommer migranter tilbake inn til Zimbabwe full av smitte. Du sprer smitten i Zimbabwe. Ikke noe jobber, ikke noe sykehus i Zimbabwe. Et helt vannstyre, som vi vet, også etter statskuppet. Så det massevis av sånne problemstillinger som peker i retning av en ting som jeg synes viktig, og det at de som de viktigste arbeidstakerne i de fleste land under covid-19 rammes hardest, mens det som vi som mindre viktige, det ikke noe viktig om vi på jobben eller ikke, vi rammes i mye mindre grad, vi beholder jobbene våre, så vi oppfatter ikke dette som liksom en stor krise. De som virkelig bærer myrden i verdensmålestokk av covid-19 de som gjør de viktigste jobbene og som har de dårligste betalingene. Det helt systematisk på tvers av land i Afrika, i Asia, i Latinamerika, så langt i hvert fall som vi har sett. Jeg med på noen internasjonale prosjekter som ser på noen av de tingene. Så derfor, dette bare et bilde på at det kraftige fordelingsvirkninger av enhver kriseløsning, og derfor må vi ha begge de to tingene inne samtidig, at det både fordeling og kriseløsning. Altså, skal du løse helsekrisen, så må du også ha en omfordeling. Du må hjelpe befolkningen i Delhi når 40-50% av befolkningen i Delhi lever av helt uformelle virksomheter innad i byen, som helt avhengig av at andre tjener penger i byen og kjøper deres varer på gaten eller den uformelle sektoren. Stenger du ned der, så det 40% uten noe inntekter, uten noe sikkerhetsnett. Og det er klart at det i det perspektivet
også miljøkrisen må ses at den ikke hele tiden tenker at det vi som har uviktige jobber, for det har vi. Vi har uviktige jobber i verdens målestokk, sammenlignet med helsearbeidere. Kanskje noen av dere er skikkelige folk, men det vet ikke jeg. Men for oss som... du ser den typiske reaksjonen på covid-19, det var ikke så stor konsekvens av det. Men det kan jo godt være at det var ikke så stor konsekvens av de jobbene vi hadde, om vi gjorde det eller ikke. At derfor var det ikke om vi var hjemme eller var på kontoret, det spilte ingen rolle. For det spilte ikke en rolle så mye. Det spilte ikke en stor rolle det vi gjorde, sammenlignet med de som virkelig gjorde de viktige jobbene i transport, i helsesektoren, i butikken og så videre. De viktige jobbene. Og sånn, dette er enda sterkere på verdensmålestokk. At de som gjør de viktigste jobbene, dårligste betalingene, rammes sterkest av covid-19. Og er redd kan rammes sterkest av forsøk på å løse miljøkrisen med mindre enn gjør det på en måte der en kombinerer omfordeling i verdens målestokk med miljøbegrensning. Så er det, det er selvfølgelig, kan vi gjøre dette med det økonomiske systemet vi har i dag? Det er jo det neste store spørsmålet. Ja, det må vi komme inn på helt klart. Altså, selve systemet og markedet, finnes det noe alternativ til markedet? Vi snakker ofte om et annet system, men det er veldig vanskelig å fylle dette andre systemet med noe innhold, så spørsmålet er, kan vi da bruke markedet til noe fornuftig, og hvis markedet kan spille på lag med miljøet, så er det klart det blir som å seile i medvind, som jeg ofte pleier å si, i stedet for å seile i motvind. Samtidig er det jo et eller annet med systemet som genererer og som låser oss fast til denne stø kursen, og det minner meg på, siden du nevnte Brundtland-kommisjonen, altså I 87 så sa Brundtland at, og selvfølgelig hele kommisjonen, og mange var enige i dette, at det trengs en kursendring allerede da, og dette er mange år siden, var det åpenbart at den veien vi var inne på var ikke bærekraftig på sikt. Samtidig så kom jo Gro hjem da, som statsminister, og styrte på hjemmebane etter mantra stø kurs. Så det som var veksten, ikke sant? Så det illustrerer jo litt av dette dilemmaet med å erkjenne at noe må gjøres, og faktisk gjør det. Og ja, selvfølgelig covid-19 må vi også ha med som en viktig del her. Den har jo vist oss altså en kriseforståelse, krisehåndtering, som miljøkrisen ikke er i nærheten av å vekke. Altså, og jeg tror det er fordi den engasjerer begge hjernehalvdeler. Vi oppfatter det med god grunn selvfølgelig som en ekte krise. Den er her og nå. Det står alvorlige politikere og helsetopper på podiet annenhver dag og formaner oss om samhold og ta hensyn til andre og så videre og snakker om krise. Og vi vet at det kan ramme oss og det kan ramme våre nærmeste og det føles som en reell fare med begge hjernehalvdeler. Mens miljøkrisen, den oppfattes som noe, ja, ok, vi erkjenner den på en måte rasjonelt, de fleste, men likevel noe vagt, vi stirrer ikke den i hvitøyet på samme måten, og noe som kan ramme noen andre i en fjern fortid, og vi er ikke noe flinke til å, dette med diskontering må vi komme inn på også, vi er ikke noe flinke til å vekte fremtidens generasjoners behov og rettigheter mot våre egne. Så derfor oppfattes ikke miljøkrisen på samme måte som en krise, selv om korona er en liten krise, og bak der vokser en enorm miljøkrise. Men tenk også dette med ulikhet, utdanning, og i og for seg også kvinners rettigheter er helt avgjørende for også å håndtere det som på mange måter er oppfattes av mange, og tror jeg med god grunn som elefanten i rommet, altså befolkningsveksten. Hvis man ikke skal ty til autoritære tiltak, så er det en ting som hjelper i forhold til redusert befolkningsvekst, eller tre ting blir det kanskje da. Det er høyere utdannelse. Utdannelse mener jeg alltid er en god ting. Det vet alle som har lest Pinker. Og der tror jeg han har helt rett. Det andre er mer makt til kvinner. Og det tredje, hva var det tredje da? Ja, la oss si to ting da. Jeg kom på den tredje etter hvert. Det er en langsiktig ting, men det må til for å bikke befolknings... Jo, det var velstandsvekst, var den tredje. Det, i viss grad må vi akseptere velstandsvekst, helt klart. Bare sånn at jeg ikke tror at jeg er helt teit og bare snakker om utopiske ting. Jeg har undersøkt barnedødelighet i India, sammen med Anders Kjelsrud og en belgisk kvinne, som heter Laure van der Wallen.
Så vi har sett på barnedødlighet. Barnedødlighet et veldig alvorlig problem. Det er en livskrise. Så vi så på dette med indiske delstater, og så for å få muligheten å se på noen variasjoner, så vi på når de har en sånn endring av valgdistrikter. Så det var noen familier som bodde i en bestemt distrikt før denne endringen, de bodde i et annet distrikt etter endringen av valgdistriktet, uten at de hadde flyttet i det hele tatt. Så deres situasjon er bare det at de kommer i en annen kommune, med en annen ulikhet og en annen politisk styre. Og vi kan sammenligne de barna de får med de barna for de som ble boende i de gamle valgdistriktene. Og dette var en svær reform i hele India i 2008. Og så fordelte disse seg over hele, så vi har masse variasjon i datamaterialet. Så jeg skal bare si konklusjonen, sånn at jeg skal skjønne det som jeg ønsker vi fram til. Altså, ulikhet dreper. Ulikhet dreper barn i India. I den forstand at de har mye mindre offentlige goder, offentlige helsetjenester, jordmødre, det finnes ikke der så ulikheten er stor. Men den gode nyheten er at politisk konkurranse eliminerer de dårlige konsekvensene av ulikhet. Så det betyr der det er kraftig konkurranse, dermed den sittende politiske ledelsen lokalt, den er nødt til å tilfredsstille folkene sine ønsker. Så politisk konkurranse ser ut til å trumfe ulikhet. Men kombinasjonen av lav politisk konkurranse, som er ofte i mange land, altså autoritært styre og stor ulikhet, dreper. Og i dette perspektivet vi må se reformer. Det er godt mulig at reformene vil være ikke liksom å angripe ulikheten direkte, for det kan være veldig vanskelig, for da må du ha politisk makt, men å sørge for politisk konkurranse mellom kandidater, mellom regjeringer, det er en veldig viktig virkemiddel, for det folk som er avhengig av makt, hvis de må konkurrere om den, så må de også tilfredsstille visse behov som finnes i befolkningen. Sånn tror vi må tenke også i stor global målestokk, ikke bare på barnedødelighet, men i andre målestokk. Så jeg tenkte bare å prøve en liten idé. Det er godt mye at dette er feil. Jeg skal ikke være bombastisk, men jeg må liksom si det med entusiasme så du tar det på alvor. Okay? Så det er mange som sier at de skal hjelpe altså flyktningstrømmer og sånt. Miljøkrise vil jo være forbundet med at det kommer til å være veldig press med at det er global oppvarming, at det kommer til å være veldig migrasjonsstrømmer i verden som kommer. Så det er mange som sier at ja, da må vi liksom hjelpe i nærområdene. Men de som sier de skal hjelpe i nærområdene, de er også imot utviklingshjelp. Så det er noe rart i hele diskusjonen der. Og så skal de stenge grensen, og så skal vi gi penger i nærområdene. Det blir kanskje det første, men ikke det andre. Men her er en mulig måte å tenke, så jeg er litt inspirert av det prosjektet vi har i India. Og det er at hvis den åpnet helt grensene, så er det fritt for alle. Det er fritt for alle å dra dit de vil. Tror du ikke det at vi ville være mye mer for oss å overføre ressurser sånn at folk ikke kom hit i samme grad? Jeg tror ikke vi var mye lettere å få til et politisk flertall for at nå må vi, ikke 1%, men det er mye større overføringer som må til for å utjamne noen av de tingene, for at de kan få en økt levestandard uten å ødelegge kloden. Hvis vi åpner det grensene og så sier at ja, nå er det fritt, vi har forpliktet oss i Europa til å åpne grenser, da vil det også være mye lettere å få til at en virkelig går med på at en skal ha ressursoverføringer til fattige land, og den vil også ha all slags interesse å kontrollere at disse ressursene blir brukt på en fornuftig måte. Så det er ikke utopier, liksom at man liksom, nå må vi... Det er selvfølgelig en utopi å tro at du kan åpne grensene. Det er ikke det jeg mener, men det å tenke langs sånne baner. Vi har så veldig lett for oss, når vi skal beskytte oss, så tror vi at det beste beskyttelsen, det vil alltid være oss å stenge oss inne. Det er jo litt rart også å tro at vi har så veldig stor eiendomsrett til landområder, at det er liksom så opplagt at vi har lov å ekskludere alle andre fra å leve her. Vi har jo en gang kommet her selv. Kanskje ikke herfra en gang, kanskje vi kom fra et helt annet sted. Men det er noe rart med hele tankegangen her i utgangspunktet, synes jeg. Men det er litt rart på forhånd. Men åpne disse poenget er å tenke andre mekanismer for omfordeling. At det kan være at mange vil omfordele i frykt for det de vil ikke ha. Det kan til og med være at de vil ikke ha muslimer her. At det er derfor de vil gjøre det. Men de må føle på de konsekvensene det er av at vi lever i en verden som skaper
migrationskriser och väldigt stort press på nationella gränser. Och det är inte säkert att det att bygga högre murar är någon garanti i det helt att vårt problem blir mindre. Det är gott med att bygga ned murarna vill göra oss mycket mer villiga till att se de fælles problemen. Det var en lite lös tanke och jag vet att det är lite utopiskt och lite men jag tror en är nödt att tänka på andra måter på många av dessa ting. Detta är ett litet exempel i den riktningen att lösningen är kanske inte att börja med omfördelning men börja med att se och låta liksom kan vi de sång i svenska sånger under 70-talet det var det många radikala folk i Sverige. Nu är de försvunna. Men nu ser det verkligheten. Peps Persson är min favorit. Peps Persson är verkligheten bullrar mot min dörr. Ja. Det är det vi har all för lite verkligheten bullrar mot din dörr. Vi ser inte dessa ting. Då tror jag det blir se mycket lättare att lösa olikhetsproblemet och miljökrisen bättre. I nästa inlägg ska jag snacka om kapitalismen är ett gott system. Peps Blodsband sang ju också hög standard. Vad fan är hög standard? Ja, det är den andra sidan av det. Och apropå andra sidan, alltså, selvfølgelig ulikhet är ett viktigt aspekt vid miljøødeleggelser, helt klart. Og lever du från hånd till mun så har du ikke noe incentiv till att ta vare på det. Du är bara pukka nødt. Altså, når någon här i nord sköt den siste mammuten, som antagelig blev utryddet, i hvert fall delvis på grund av mennesker, så eller de siste geirfuglene kan godt hende de gjorde det med en slags visshet om at dette er de siste, men hvis barna sitter hjemme og sulter, ikke sant, så skyter du den geirfuglen eller tar den mammuten og bryr deg ikke om det er den siste i verden. Men hvis vi snur rundt på det, så er det klart også at de miljøendringene som vi nå står overfor, og som ikke bare er noe som vil komme en gang i fremtiden. Jeg så en sånn fantastisk tegneserie hvor det står en svær figur med flamme på ryggen, ikke sant, det er klimaendringene personlig som står og banker på døra. Og så åpner et forskremt menneskedør og sier «Åh, jeg ventet deg ikke på noen 10 år ennå». Men de er her, og de vil jo generere da en masseforflytning av mennesker og sosiale problemer av et omfang som vi knapt kan forestille oss. Altså tenk nå hvis noen mener at Grønlandsisen ved 1,5 grad når et point of no return, altså et ekte vippepunkt, hvor den vil smelte ned. Det vil ta lang tid da, men størrelseorden 1000 år, men det er nok til at havnivået stiger. Så vi kan tenke oss at breene i Himalaya, de har jo vesentlig kortere levetid. Så hvis breene smelter ned og struper ferskvannstilførselen til noen av verdens tettest befolkede områder, parallelt med at havet stiger i områder som, hvor det bor hundrevis av millioner så å si, på havnivå, supplert med at monsunregnet øker, flommet stiger, alt dette, så vil vi se migrationsbølger og social uro i et omfang vi i dag ikke aner konsekvensene. Altså, ja, jeg tror sosial likhet, en følelse av rettferdighet er viktig for miljøaspektet helt åpenbart, men det er også andre veien at den beste garanti vi kan ha mot social uro, det er å minimere klimaendringene, så er også en sånn førevare-aspekt ved den siden. Og så tenker jeg altså litt tilbake til dette med hvordan kan økonomien hjelpe oss å ta vare på natur. Jeg tror at hadde dette dreid seg bare da, i anførselstegn om klimaendringer og CO2, så hadde jeg vært mer optimist. Jeg er ikke ekstremt pessimist heller. Jeg mener at jordkloden vil bestå, og menneskeheten antagelig også. Det er ganske optimistisk i seg selv, selv om det antagelig blir ganske tøft her. Men jeg ville vært mye mer optimist hvis dette bare dreide seg om CO2 og resten av verden var som Europa. Men det er det andre dilemma her, at hvis vi har en grønn politikk som da går ut over naturgoder, naturens evne til karbonlagring og så videre, disse tingene henger jo tett sammen, så har vi bare løst det halve problemet, og kanskje ikke engang det. Og når det gjelder CO2, så har vi gode økonomiske mekanismer. Man kan diskutere hvor bra karbonskatt og omfordeling er. Jeg tror det ligger noen muligheter der, og folk tenker riktig om dette. Ikke sant? Nordhaus fikk Nobelprisen for å regne på balansepunktet mellom kostnader ved ikke å gjøre noe med klimaendringene, sånn som Nicolas Stern hadde gjort noen år tidligere, og kostnadene ved å gjøre noe. Han landet da
på et skjæringspunkt 3 grader, som jeg tror alt, alt, alt for høyt, helt vilt, men prinsippet jo riktig tenkt. Så jeg tror vi på mange måter har en del verktøy for, for å håndtere klima og særlig CO2, mens når det gjelder dette med naturtap, så det mye vanskeligere, for det å verdsette et stykke natur, dette med økosystemtjenester og så videre, som ikke umiddelbart kan tas ut, det ekstremt vanskelig, og enn så lenge da, så blir naturen salderingsposten, fordi den økonomiske gevinsten ved å overhøste eller asfaltere, eller hva det måtte være, denne naturen, per i dag så uendelig mye større enn de langsiktige gevinstene ved å ta vare på den samme naturen. Ja, det er en utfordring for økonomien. Ja, absolutt, og det har vært veldig masse diskusjoner dette blant økonomer. Så min favorit på dette området døde nylig, som heter Martin Weissmann, som ikke fikk Nobelprisen, men for han levde når Nordhaus fikk den. Han kunne godt ha fått den i samme underlag. Han diskuterer det samme, bare som vi snakker samme språk her, at det er hvordan du diskonterer verdien av fremtidige generasjoner, altså deres muligheter i verden. Det er helt avgjørende for kast miljøtiltak som er lønnsomme å gjøre hvis vi hadde en slags kollektiv beslutning at vi var enige om vi skulle gjøre noen ting så liksom så vi på kostnadene i dag og så gevinsten i fremover i tid noen sier jo at da man liksom diskonterer altså det er akkurat sånn, de blir mindre verd jo mer du diskonterer fremtidige generasjoner jo mindre verd blir de Så hvis du har en høy diskontering, så er det forholdsvis få ting som blir lønnsomt i dag av miljøinvesteringer, for det at de teller ikke så mye de fremtidige generasjonene. La meg ta lite oppbakking her. Tenk deg liksom, nå skal vi være moralske, så stiller vi opp verdens befolkning omtrent sånn som dere sitter. Sant? For på tvers her, det generasjoner. Og så bakover her, det liksom rekken av folk som gjør det. Og det klart, så hvis vi da hadde den måten som enkelte kalkulerer på, så ville de som sitter bak oss, de ville telle mye mindre, for vi diskonterte de med en viss rate, så de ble mindre verdt. Hvis livet deres var verdt en viss sum, så diskonterte vi den ned, for det at det noe som skjer i fremtiden. Akkurat så andre ting som kommer i fremtiden som vi må vente på, det diskonterer vi. Men vi ville jo ikke synes det var... Det var helt tilfeldig hvordan vi regner rettferdigheter, om det bare på tvers eller bak. Jeg tenkte, hvis det var skoene som sto her, og så var det sko bakover her, og så var vi, før vi var født, så kom vi sammen, og så skulle vi si, ja, nå skal vi bestemme hvordan disse skoene, hva slags liv de skal få leve. Noen sko hører til i Sahel, noen sko hører til i Delhi i India, noen sko i Kolumbia, det kan være det konflikter, det kan si de har 50-årskrig i Kolumbia. Skoene står sånn, og noen sko, de i år 3000, nå det kanskje et helvete på jord og sånn, det mulig for. Så spør vi, ok, hvordan skal vi bestemme hvordan utviklingen skal være? Og etterpå trekker vi lodd hva sko du skal. Det kriteriet. Altså, da vil vi jo kjenne oss selv på en sånn måte før vi født, før vi vet hvem vi at vi en privilegiert del av verden, så trekker vi lodd, og da sier vi, hvis vi er villige til å trekke lodd, så må det bety dette at da synes vi det rettferdig, det som der. For da jo helt upartisk hvor vi havner henne. Kanskje vi får skoene i Sahel? Ja, da må vi jo sørge for at det går an å leve i Sahel. Ellers vi ikke villige til å trekke loddene. Så det å tenke gjennom sånne ting som selvfølgelig også skjønner at dette en abstraksjon. Men dette brukt både i filosofien, og det også John Rawls mest kjent for, ikke akkurat mitt eksempel, men det som svakhet med mange filosofer og mange av de som bruker John Rawls prinsipp, det at de gjør det for lite konkret. De gjør det for lite konkret, og veldig ofte er det en nasjon, at de moralske grenser går ved landgrensen, mens det jo verden som helhet det. Og jeg kan ikke skjønne at det noe forskjell på liksom rettferdigheten som går den veien, og rettferdigheten som går den veien. For vi jo i uvitenheten slør, når vi sitter bak det, så vet vi jo ikke hvor vi skal havne henne. Og da kan vi ikke begynne å diskontere de som sitter bak oss der med veldig høy rate, og så sier dere mindre verdt, bare fordi dere kommer i en annen tid. Vi trekker jo lodd. Og det, å trene seg opp til sånne ting, ha mer av sånne resonemanger inn i diskusjonen, da tror jeg vil finne ut at en skal ikke diskontere så mye mellom generasjoner, kanskje ikke i det hele tatt.
Og hvis en ikke diskonterer mellom generationer, da blir veldig mange miljøinvesteringer helt lønnsomme som kollektive beslutninger I dag. For de har jo så langt perspektiv, de varer jo så lenge, du redder så mange fremover I tid. Og det å tenke moral på den måten, så vil en fort bli enige om hvis den kunne komme sammen I et rom, tror jeg, og gjøre det på en annen måte, ha en annen fordeling både på tvers og på både horisontalt og vertikalt. Ja. Og det tror jeg viktig. Nå har jeg utsatt kapitalismen til nok et innlegg, men nå det deg. Nei, jeg ville gjerne at vi kom inn på diskontering, for jeg tror det et nøkkelbegrep her, selv for meg som ikke økonom. Jeg tenker også, jeg jo I bunnen evolusjonsbiolog, og jeg tenker at dette også et evolusjonært perspektiv, fordi det mye godt om menneske, mye godt å si om menneske, altså som jeg sa litt tidligere I dag også, vi bedre enn vårt rykte, jeg har til og med skrevet en hel bok om det, og rykte veldig dårlig da, så det skal ikke så mye til å være bedre enn vårt rykte, men vi empatiske, og vi veldig flinke, og altså dette... denne gyllene regel om at du skal gjøre mot andre som du vil at andre skal gjøre som deg, det oppfatter vi alle som umiddelbart en smart regel. Altså hvis alle gjorde sånn, så klart verden ville vært et bra sted. Og lokalt innenfor I hvert fall et vi, og innenfor et samfunn hvor vi har identifisering og føler at vi I samme båt, så vi flinke til dette. Men svakheten vår altså at vi evner ikke å ta innover oss det som skal skje fremover, og vi... altså I hele menneskets forhistorie har det vært få mennesker I en endeløs natur det har lønt seg og vært rasjonelt å ta for seg godene her og nå mens nå dette bildet snudd vi ferdig med å bli endeløs mange mennesker I en krympen natur men den samme trenden jo I oss det litt av det samme som det var rasjonelt lenge å spise så mye fett og søtt og salt mat vi kunne komme over for dette var minimumsressurser så fikk du tak I så for Guds skyld spis det opp altså å få stappe I deg så mye som mulig I dag skjønner vi at når det overflod av disse stoffene, så ikke det en smart strategi, men den med oss fortsatt. Og som jeg også sa litt tidlig, det jo dette som får oss til å gå på disse kjøp tre, betal for to tilbudene, selv om vi kanskje ikke trenger noen, ofte ikke trenger noen. Så, men altså denne evnen til å se noen generasjoner fram, den forståelig nok, ikke utviklet særlig hos oss. Det eneste ser vi finner elementer av det, det jo I odelsprinsippet. Så lenge, og det fordi du vet det dine egne arvinger, eller dine egne gener, da, som vel sagt I biologien, som skal overta det. Så det på en måte litt deg selv du sparer og ordner gården for. Men jeg tror også dette har en klar økonomisk, og det jo sånn som jeg ser det, mye av økonomiens akilleshæl og investorenes akilleshæl. Ikke sant? Hvis du en investor, så må du ha en gevinst I løpet av kort tid, enten for deg selv eller firma ditt. Så det investere for noe som skal komme noen diffuse personer eller andre selskaper eller jordkloden som helhet til gode I en fjern fremtid, det ja, det finnes vel egentlig ikke mekanismer for det. Og selv altså oljefondet, som jo har virkelig som uttalt mål å være en langsiktig, bærekraftig aktør, ser vi hvordan vi lider under dette. Altså, jeg satt noen år I oljefondets etikkråd og prøvde å argumentere for at oljefondet burde jo av alle, selvfølgelig ikke drive veldedighet, men likevel tenke likt mer langsiktig med sine investeringer, og for eksempel trekke seg ut av kull, da, som både har en økonomisk og en økologisk oppside, men veldig vanskelig å få inn, fordi de ligger også under for denne økonomiens tyranni, at du må ha en fast return, som det heter. Ja, se oss... en veldig god beskrivelse I Dag sin bok om forskjellen på villigheten til å løse covid-19-krisen enn å løse miljøkrisen. Og det har selvfølgelig med diskontering å gjøre. Men det selvfølgelig ikke det eneste. Så jeg mener ikke at selv om vi blir enige om det prinsippet jeg sa, at vi skulle ikke diskontere mellom generasjoner. At det er ikke noe moralsk riktig eller noe moralsk fundament for å gjøre det. Så gjenstår det, altså vi klarer jo ikke engang å lage internasjonale samarbeidsavtaler på tvers av landene I dag. Sant? Så vi jo veldig fjernt fra, det ikke de moralske argumentene
vi bare trenger liksom finjustering av det, så det bare å kjøre i vei. Det jo løsning av en konflikt. Sant? Alle har lyst til å være gratis passasjer. De andre skal begrense sitt forbruk. De andre skal begrense sin økonomiske vekst. Og spesielt så skal ikke utviklingslandene forbli som oss. Det går ikke. Vi vet at det ikke går. Altså, det tror jeg også Dag sier veldig klart i boken. Og da er det ikke noen annen måte enn å ha en større innslag av omfordeling eller en veldig autoritær verden som passer på at vi bruker kanonene sånn at de holder seg på plass der de er, fattige og jævlige som livene deres er. Men så det som Dag har ymtet flere ganger, det er... Er markedskapitalismen et godt system for å løse disse tingene? Nå er det kanskje noen som blir overrasket. Jeg vil skryte av det systemet. Det systemet er faktisk et av de aller beste vi har til å løse miljøproblemet. For det første så er det et system som, i hvert fall i utgangspunktet, er villig til å regne med priser, at ting koster noe. Men det er jo helt gale priser vi har ofte i markedsøkonomi, for vi tar jo ikke hensyn til de virkelige kostnadene som går ut over miljøet. Hvorfor driver vi så mye transport? Hvorfor sender vi varer fra Kina og helt hit? Det er jo fordi at vi betaler ikke for det griseriet som skjer underveis med den transporten. Så vi har helt feile priser. Men som system som forsøker å økonomisere med ressurser, så er dette ganske godt hvis vi bare kunne klare å korrigere de prisene som blir helt feile. For vi har jo helt gale priser på veldig mange ting, for vi tar jo ikke miljøkatastrofen med, det bidraget til miljøkatastrofen med i de prisene som finnes. Et annet problem med systemet, så i utgangspunktet så er det ganske bra, og kapitalismen er et veldig fleksibelt system. Det rommer muligheten for Sverige, det rommer muligheten for USA. USA har en helt annen inntektsfordeling, en helt annen sosial og økonomisk utvikling enn Sverige har hatt. Men begge er kapitalistiske systemer. Så det betyr at systemet tåler Sverige. Og du trenger ikke ha USA hvis du bare får en sosial bevegelse eller sørger for at det er sosial forsikring og noe omfordeling og så videre, så kan du få Sverige. Da kan du få Sverige. Men å ta det ikke, for Sverige er ikke nok for å løse miljøkrisen. Og i alle fall hvis de som i dag, flertall i verden som lever i fattige land, skal ha en levestandard som er noenlunde på nivå med resten av verden, så er det ikke nok å ha Sverige. Så det er det store problemet i tillegg til å få til sånn omfordeling. Det er kapitalismen et system som enten må løpe eller falle? Altså, kan kapitalismen være på et annet nivå enn høy vekst? Og det er veldig mye i kapitalismen som har de dynamiske drivfjærene, altså konkurransen, så av og til vi lærer bort til våre studenter at det er priser og kostnader og sånt, men den virkelige konkurransen, den reelle konkurransen under kapitalismen er jo innovasjon. Det er nye produkter, så carvingski og salmalaks, jeg pleier å si. Det er gevinsten av kapitalismen, de nye tingene. Gå i butikken og se det rundt i butikken. Hva sa disse produktene var her for 3 år siden? Nesten ingen. De nye produkter, og det er både en gevinst og en trussel for kapitalismen, at den hele tiden lager nye ting, og det der, det gjennom den dynamiske konkurransen, at gevinstene i kapitalismen er også for kapitalistene. Ikke å konkurrere med gitte teknologier, gitte produkter, gitte markeder, det å komme med nye ting, det er essensen i kapitalismen. Og da er det spørsmålet, går det an å få noe av dette uten å ha det kvantummessige økningen i vareproduksjon som kapitalismen innebærer og som ødelegger kloden. Er det mulig å få det til? Det er en kjempe utfordring. Det mener jeg er en av de største utfordringene, både for folk som er interessert i teoretisk økonomi, så går det an å få til innovasjoner som folk vil ha, uten å ha det store kvantumet som hele tiden må produsere seg disse tingene. At vi produserer nok, men akkurat nok av innovasjoner som vi får til. Og det er mye vanskeligere, for hvis du først bremser dette, så kan systemet svare med en krise. Da får du en overreaksjon på nedbremsingen. Og her er det... Dette er dypere enn keynesianisme. Det er mye mer det går an å styre dette villdyret, sånn at du får de gevinstene av det. Og vi har jo klart det på noen områder, små forskjeller mellom folk i et land med konkurranse mellom politiske partier og menneskerettigheter. Det ser ut som går ganske bra i et land. Går det an å skalere dette opp i noen grad? Kan vi gjøre det sånn at vi
kan vi gjøre sånn, kan vi dele verden inn på en annen måte, sånn at Sverige de får ansvar for Tanzania og Kenya og så videre, og så Norge de får ansvar for noen på andre siden av Afrika, og så har vi liksom konkurranse, hvem som liksom klarer å få til mest utjevning og minst miljøgreier. Folk ser ut til de elsker å konkurrere om mange ting. Altså, dette mener jeg ikke på alvor, men det som jeg mener på alvor, det at de må tenke på helt andre måter, og ingen her har løsningen på disse tingene, men det går ikke an å fortsette slik vi har gjort før. Jeg tror også, jeg har også tvilt meg fram til at markedet faktisk, også fordi at vi har liksom ikke noe annet alternativ som vi lett kan erstatte det med, og vi er i en ekstrem tidsnød. Vi har under 10 år på oss før vi har sluppet ut så mye CO2 at vi uavvendelig vil passere 1,5 grader og snart 2. Så derfor tror jeg vi må spille på lag med det systemet vi har, og jeg tror også at markedet, så lenge vi blir kvitt dette med eksternaliteter, ikke sant, at alle disse miljøslitende kostnadene, de feier man under teppet, og så ligger det der, og så får kommende generasjoner på et eller annet vis rydde opp. Det er jo sånn det har fungert til nå, så hvis man kunne få prisa dette og latt en flyreise koste det den burde koste, så er det klart at markedet kunne hjelpe oss i betydelig grad med dette, og jeg tror også at dette er hele essensen i den debatten vi står oppe i. Altså, ingen oppegående mennesker i dag er veldig uenige at en eller annen form for kursendring trengs, nytenking trengs. Mange kritiserer systemet, og med god grunn, men hvorfor skal nå dette systemet som har skapt problemen og fått oss ut i uføre, hvordan kan det løse det for oss? Og det kan det selvfølgelig ikke, med mindre man snur på systemet med bruker noen av de samme spillereglene. Altså, Thomas Hylland Eriksen og jeg, vi skrev en bok for mange år siden som var litt basert på denne konkurransetanken, at veldig mye i samfunnet dreier seg om konkurranse, hvor vi løper på stedet hvil. Det er jo sånn næringslivet fungerer. Man finner opp nye ting for å få forbrukerne til å kjøpe det, og så kommer konkurrenten og svarer, og så løper vi raskere og raskere framover. Og konsekvensen av dette har vært at det har ikke vært ekstremt kvantitetsdrivende i stedet for kvalitetsdrivende. Det er klart, på noen områder har det også fremmet kvalitet for all del, men fremfor alt så har det altså bidratt til en ekstremt rask omløpstid av varer, som i liten grad er resirkulerbare, og en kvantitetsdynamikk som på mange måter er litt av problemet i dag. Et eksempel som jeg bruker vel også i vippepunktet, for jeg synes det er et godt eksempel, var jeg hadde jo, min yngste sønn var i skolekorps, og der er det jo et årlig loppmarked, og det er jo en blandet velsignelse for foreldre å være med på et årlig loppmarked. Man var oppe på gamle loft og bære ned uselgelige gamle tunge møbler som man etterpå må bli kvitt. Men i hvert fall, poenget her var at etter et sånt loppmarked så er det jo masse av disse møblene som ikke blir solgt. Men det jeg la merke til var at de møblene som var produsert på 70-80-tallet, de kunne bare sparke til, ikke sant? Det var billig limtre, og de var laget bare for å skiftes ut etter 2 år, når fargen ble umoderne, eller designet var umoderne. De som var noen år eldre, 50-60-tallet, de måtte jo slite litt med for å få de fra hverandre, for vi skulle jo komprimere dette opp i en konteiner. Vi betalte per volym i konteineren. Mens de ordentlig gamle møblene, de var helt klin umulig, selv med slegge, å få fra hverandre, for de var lagd altså med tjukt heltre og fuga i hjørnet, og de skulle vare for evigheten. Så det er et bilde på denne her kvantitetsdrivende dynamikken som er drevet fram av et konkurransesamfunn. Men hvis man kunne bruke den samme konkurransen til å konkurrere om kvalitet, eller i og for seg ting som ikke var miljøslitelige, der har reklamebransjen, tenker jeg, en utfordring å få oss i den retningen. Det beste jobben jeg har hatt noen gang, det er å jobbe på det som i Bergen heter Bosse, men i Oslo heter Søpla. Og de drev blant annet på litt på fritiden, hvis du tok bilene, så kunne du kjøre rundt, og så malte du opp litt av møblene som ikke ble solgt på loppemarkedet. For på den tiden så hadde de hadde ikke en sånn stempel som stemplet inn søpla, som de har nå de fleste søppelbilene, men de malte søpla opp. Det var en sånn kvern, det var veldig farlig når du skulle trakke det ned, så var det veldig redd for å få foten ned i. Men det var veldig mye penger å tjene på å ta på loppemarkedet, det som ikke fikk solgt, for det måtte jo hentes et eller annet, og vi malte det opp. Ok, nok om det. Det som jeg skulle si litt om, det er at
veksten har falske løfter. Det veldig masse falske løfter med vekst. Hva det som gjør at folk har lyst til økonomisk vekst? Jo, de har lyst til at inntektene deres skal bli høy. Like høy som de som bor oppe i Åsen. Fordi de har jo hatt høyere inntekt, det derfor de bor oppe i Åsen, det derfor de bor finere enn oss, de har mer enn oss. Og så får du økonomisk vekst, for hele, nå skal vi bli sånn som vi oppe i Åsen, men det er jo knapphet å bo oppe i Åsen. Så når alle har fått økonomisk vekst, så det er enda dyrere å bo oppe i Åsen, så det er bare noen få som kan bo oppe i Åsen, for det er posisjonsgoder. Dette er goder som ikke du kan få tak i gjennom økonomisk vekst. Og det er veldig ofte så er det løfte om å få en bedre posisjon eller en bedre posisjon i samfunnet som driver vanlige folks ønske om økonomisk vekst. For vi skal bli rikere sånn som de andre rike. Men når du har blitt litt rikere som de andre, så er det fortsatt helt fullt opp på Nordberg. Og de som bor på Nordberg er mye rikere enn deg. Og på Nordberg er også et fint sted. Jeg vet ikke hva det heter her i Stavanger, altså, men det heter et eller annet her. Men i Oslo er det Nordberg som er det fineste stedet. Det er sol fra morgen til kveld, og det er veldig dyrt. Det er aldri bolighet til salgs, fordi de treffer kjæresten sin på den kristne ungdomsklubben i kirken der. Så bytter de bare opp. Ok, men det er poenget med historien, det er at det som en virkelig ønsker seg, er ikke oppnåelig med økonomisk vekst på massenivå. Da får du plastleker fra Kina, du får mange ting, du får også noen ting som du vil ha, så carvingski og salmalaks er gode produkter, tror jeg. Du får noe som du liker, men så får du masse andre ting som du egentlig ikke bryr deg om etter en stund. Men det er ikke lett å diskutere disse tingene, men jeg er helt sikker på den mekanismen. Den viktigste drivkraften der folk ønsker økonomisk vekst, det er at de ønsker noen ting som de egentlig ikke kan få gjennom økonomisk vekst, for det er det knappet på. Og veldig ofte er det posisjoner, enten det er også relativ posisjon i samfunnet, at det er det de ønsker. De ønsker egentlig å en klassereise oppover i hierarki i samfunnet. Det er det de egentlig ønsker. Det er ikke dette at de ønsker ikke at... Og der tror jeg vi må trene oss i og si at ja, noen av de tingene vi vil ha, det får vi ikke gjennom økonomisk vekst. Det kan ikke vi få det på andre måter. Og det å få en sosial bevissthet om noen av sånne tingene, så er det lettere for politiske partier å begynne å konkurrere om velgere som er allerede da, vunnet over for den gode ideen. Og vi vil jo aldri kunne implementere et godt samfunn uten at det er politisk konkurranse med utgangspunkt i sånn som folk har blitt. Jeg skal bare ta siste eksempel som er i samme lei. Velferdsstaten var ikke noe opplagt sak, hverken i Norge eller i Sverige. Men det er klart at velferdsstaten, sant, mange partier var mot velferdsstaten, eksplisitt mot velferdsstaten, og hvis de skulle ha den, så skulle de ha den på så lavt nivå at det ikke ble noe sving over sakene. Men etter hvert som du fikk vente det til velferdsstaten, så ble det en sånn populær ordning. For den hadde sosial forsikring, den hadde gode utdanningstilbud, den hadde en slags sikkerhet i bånd, som om du ikke nøt direkte godt av deg selv hvis du var så høyt oppe i hierarkiet, så syntes du det var bra for stabiliteten i samfunnet. Og sånn. I de fleste nordeuropeiske land, nå er det ikke mulig å vinne et valg ved å være motstander av velferdsstaten. Det er klart det er sånn vi må gjøre med miljøsaken også, at den må bli så populær som velferdsstaten blir, fordi den bidrar til å løse ting som vi har. Sånn at når politiske partier skal konkurrere om vår oppslutning, ja, så må de konkurrere med om å ha gode politiske tiltak for å løse disse tingene. Og da vil du også lettere få til internasjonale bindende avtaler. Men vi er jo virkelig langt fra dette i dag. Altså, veldig mange land har jo som en respons på problemene veldig autoritært styre. Altså, vi er jo en tilbake... Hvis noen på 70-tallet... Noen av oss er så gamle at vi var unge på 70-tallet. Hvis noen på 70-tallet... Kanskje noen av oss sa det ble fascisme i 2020. Kanskje de sa det. Men det var jo ingen som trodde det. Men du, se rundt, se hva som skjer. Det er jo i ferd med å skje, det er selvfølgelig ikke helt make, de har ikke makeuniformer, men de har noe autoritært ved seg, og vi må bort derfra. Det er ingen av miljøproblemene, eller de grunnleggende problemene i verden, som kan løses autoritært. Og det gjelder enten samme hva fargen kaller det autoritære styret for. Det er ved å appellere til implementering gjennom oppslutning,
om politiske partier eller en eller annen form for demokrati av det slaget som må vinnes. Og da må vi trene oss selv i oss og se hva vi egentlig har lyst på. Det liksom plastleker fra Kina, eller det at vi tror at vi kommer få et hus på Nordberg bare vi får økonomisk vekst? Det siste får vi ikke, men vi får masse av det første. Det kan jo avslutningsvis liksom bringe oss på nok et overordnet spørsmål her som jeg tenker kom opp mens du snakket. Altså, ja, hva liksom et mål for samfunnet? Det vekst? Nå jo veksten blitt mer et middel enn et mål, og det blir litt som en haj som svømmer. Den må stadig være i bevegelse, og den må også stadig svømme raskere, altså systemet avhengig av sin egen dynamikk. Og selv lenge etter at vi ser at dette bærer feil vei, så vi på en måte bundet fast til roret gjennom denne vekstdynamikken. Men hvis vi går tilbake, og det har jo litt sammenheng med dette at vi alt relativt, og det dette berømte forventningsgapet. Hvis vi forventer at vi skal ha litt mer kjøpekraft neste år enn i år, og at vi helst skal ha litt mer å rutte med naboen, og litt større bil, naboen og litt større hus, så blir det sånn at selv den mest overbetalte aksjemegler føler seg mislykket med sine 15 millioner i årsinntekt og sitt 300 kvadratmeter store hus, hvis referansekretsen hans, eller vennene, eller nabolag, har det enda litt bedre, så dette relativt. Og hvis vi går enda et 10 år tilbake fra 70-tallet på 60-tallet, så opplevde jo folk at da hadde man en helt ufattelig velstand. Det var jo en generasjon som hadde opplevd krigen, og plutselig så var det nå mulig å kjøpe biler. De fleste kunne ha en egen bolig, man slapp å fryse, ingen sulta lenger. Man var liksom på 60-tallet i Norge, nådd himmelen, følte mange som hadde opplevd da de trangere tidene før. Mens i dag ville du blitt definert langt under fattigdomsgrensa hvis du hadde det sånn som de fleste hadde det på 60-tallet. Så det jo igjen dette forventningsgapet og dette stadig høyere turtall og stadig økende kurs. Og det også det at selvfølgelig det har på en måte vært en suksessoppskrift. Det jo sånn vi stadig hører, og det jo ikke usant at ja, men se, velstandsveksten har jo gitt oss lengre liv, bedre helse, vi får realisert oss selv, i hvert fall vi som bor i vårt privilegierte lille hjørne av verden, så hvorfor gi avkall på det som har vært en suksessoppskrift? Men der tenker jeg det det samme med CO2 og plast og hva det måtte være, at ja, det bra opp til et visst nivå, men så blir det for mye, og i vår del av verden så det klart at veksten har ikke noe lenger noe funksjon med å gi oss bedre liv, så kanskje burde vi prøve som Bhutan og ha en, det nok antagelig en utopi, men å ha en slags sånn lykkeindeks i stedet for en BNP. Men altså, hvorfor ikke? Det har noe med hvilke målsettinger vi har som samfunn, og flere studier i den grad lykke kan måles, da antyder jo at når man når et velstandsnivå som kanskje tilsvarer det vi var på 60-70-tallet, så øker ikke noe totale lykken, hvis det det ultimate målet. Da. Jeg sier ikke at det det, men det kan i hvert fall være et alternativt mål. Den øker ikke noe særlig mer med økende velstand, for da er man fortsatt misunnelig, for da vil alltid være noen som har mer, noen som bor høyere i Åsen eller har større hus. Så jeg enig i det, hvis vi kan finne en sånn noe annet å strekke oss etter, og det der jeg setter min lit til sånne sosiale vippepunkter. Jeg skriver jo mye om klimatiske vippepunkter og vippepunkter når vi når et minimumsnivå, for eksempel i et skogsystem som Amazonas, så kan det kollapse og vippe over i en savanne, mens det vi må tilstrebe er jo disse samfunnsmessige vippepunktene som kan synes helt utopiske inntil de plutselig er en realitet, enten er røykeloven eller avskaffelse av slaveri eller en del andre ting, så det en del sånne snøballeffekter som kan slå inn også på samfunnsnivå, som gjør at vi må ikke organisere oss i et system som krever stadig mer ressurser og stadig økende vekst, og det mener jeg man kan si uten at det noe sånn moralisme over det, og jeg tror dette må selges inn, som det heter i våre dager, som en positiv ting. Det et overgang til et kulere og bedre samfunn, rett og slett. Ikke en tilbakegang til et litt sånn kjipt samfunn hvor vi skal sitte og småfryse og spise kald havregrøt, men en raskere overgang til noe kult. Så hvis man kan få den type visjoner å styre etter, så ja, det lett å si, men ikke lett å gjøre. Skal vi? Kan jeg bare ta en sluttreplikk? Ja. Så min sluttreplikk vil være at jeg er veldig for alt som Dag sa der, bortsett fra at jeg synes det ikke gjelder India og lignende land. Altså 60% av befolkningen i India går ikke på toalett. Jenter får menstruasjon for første gang, sitter på en pinne. Det er et grusomt samfunn på mange måter.
Det klart, det et land som trenger økonomisk vekst. Og derfor så må jo økonomisk veksten komme dit der den virkelig trenger, der det kan virkelig gjøre seg nytte av økonomisk vekst. Verden tåler bare litt økonomisk vekst, kanskje ikke så mye i det hele tatt, så kanskje noe av disse tingene skulle de få gjennom omfordeling. Men vi må ikke liksom tenke sånn at ja, det som gjelder for oss, det gjelder andre steder, for det gjelder ikke i India. Det gjelder ikke i India, altså. Og det er mange land som trenger økonomisk vekst på en eller annen måte, enten med å få overført ressurser for oss eller ikke. Så ja. Med den kommentaren, så, og det tror jeg også Dag er enig i, det er veldig viktig å blande de to perspektivene samtidig. Skal en løse miljøkrisen, så må en ikke løse det på bekostning av de som ikke har fått noe, har bare fått griseriet som vi har stelt i stand, og så får ingen av gledene av det som vi har fått, som ligner på det vi har fått. Og hvis vi skal løse miljøproblemene, så må vi gjøre det med mer internasjonal omfordeling også. Ja. Nei, som du sa, jeg er selvfølgelig ikke uenig i det, og vi kan ikke trekke opp stigen etter oss, pluss at det var mitt tredje poeng, altså den store elefanten i rommet med befolkningsveksten, den løses også riktig nok på litt lengre sikt, men det er den eneste måten å løse den på hvis man ikke vil ty til autoritære knep. Vi hadde vel egentlig tenkt at vi skulle åpne for noen spørsmål fra publikum, oh, ja, det men det var bare hvis vi gikk tom for ja. Å prate om, så nå er vel tida ute her. Vi er veldig glad for å åpne for spørsmål, men jeg var redd at det ikke var så lett å ordne det teknisk. Det må være antallet i mikrofon eller på noe sånt. Men Jan Inge får være sjef i anarkiet her også. Jeg får også bare med å bruke stemmen, fordi det er noen som ikke er mikrofon. Ok. Vi reiser opp, og så ser vi mer de som snakker. Og så måtte jeg huske på å si en ting, og det var at når vi forlater lokalet, det blir vel før de begynner å blinke med lysene her, forhåpentligvis, så er det de bakerste som må gå først, ikke sant? Sånn at vi har ordentlig. Da er vi åpne for spørsmål og kommentarer. Dag og så reiser jeg opp, så ser vi hvor de... Ingen må føle seg forpliktet, men hvis noen bratt inne med det, så er det en mulighet. Hvis ikke, er vel vi fornøyde. Vær så god. Ja. Du etterpå. Jeg har et spørsmål. Jeg forstod det sånn at du vil bruke det eksisterende økonomiske systemet og grønn vekst ut og ha tid til frem til at det var en vei nå. Så er det de som satser på degrowth eller nedvekst. Da må man kanskje forandre mye mer radikalt. Er det en vei å gå, eller er det utopisk? Ja, jeg argumenterer jo mot, altså jeg har med en kurve i den boka, og det er eksponentiell vekst, ukontrollert, som er den veien vi er på nå. Det er klart, den kan bare ikke fortsette. Så jeg er ikke imot vekst, og den andre er jo veksten med et begrensningsledd. Dette er akkurat det samme i økonomien og økologien. Det er det første vi lærer studentene når de skal forstå dette med populasjonsmodellering og populasjonsvekst. Det er klart vekst sånn som den er i dag, og som forbruker ressurser i en hastighet som langt overstiger den fornybare, det er selvfølgelig en umulighet. Så derfor mener jeg at den litt utopiske troen på grønn vekst og det magiske grønne skiftet, som gjør at mange lener seg tilbake og sier at slapp av, dette er på riktig vei, og det vil ordne seg, den vil jeg på det sterkeste advare mot. Vi må forbruke mindre, det er helt åpenbart. Vekst i tjenesteproduksjonen er antagelig ikke ødeleggende for miljøet. Og det ville være helt fint hvis vi kunne kanalisere mer og mer vekst over i tjenesteproduksjonen, at vi gjorde hverandre tjenester som ikke innebar skadelig utslipp og så videre. Men det krever jo at det må være noe med priser og sånne ting som gjør at dette, hvis en skal bruke et markedsprinsipp, så at det går i den retningen. Og hvis det er det en mener med grønn vekst, at en skal liksom prøve å få til priser som er fornuftige, som tar hensyn til de skadene en har på natur med visse typer produksjon og transport, så vil det være helt fint, men en kommer ikke unna den omfordelingen mellom land hvis den skal unngå den. Hvis inderne skal opp på levestandard som vi hadde på 1950-tallet eller noe sånt, så er det en enorm miljøutfordring. Og det hjelper ikke. Da må vi overføre noe til de hvis de skal
unngå den miljøødeleggelsen som det innebærer. Du. Ja, jeg med å arrangere en IT-konferanse nå med et stort ja, globalt selskap SAP. Og der det, fra ledelsen der, så det veldig fokus på grønne initiativ, og det det spilt for galleri når de må, eller det rett og slett at de ser det samme som dere har sett? Mitt svar, jeg tror Dag har bedre greie på det, så han kan få et langt svar til slutt. Mitt svar på det vil være at svaret må være konkret. Grønn vekst kan være et tryllord. Det kan være en unnskyldning for ikke å gjøre noe. I internasjonalt finnes det massevis av kosmetikk. Det er kosmetikk i antikorrupsjonsarbeidet. Det er kosmetikk, internasjonal kosmetikk, at den steller seg i stand. Det ser ut som det er helt fint. Det ser ut som Tanzania ikke er korrupt. Men det er fordi de ikke har en fri presse, så derfor får vi ikke høre om korrupsjonen. Så det, hvis den kunne skille det fra kosmetikk, at det sier, nå gjør vi noe som er nyttig, derfor skal du satse på meg. Vi har et merkevare som heter Miljøgutter. Så det må svares konkret, og det krever en konkret undersøkelse av det som faktisk skjer. Og det ville være veldig fint, altså, hvis vi alle kunne være litt miljøpoliti i den forstanden. Altså, noen ganger er sånne ting falske initiativ, men andre ganger er det veldig fornuftig og veldig fornuftige tiltak. Jeg har sett det for eksempel med kokeapparater til folk på landsbygda som er miljøvennlige. Noen av de som produserer det tjener på det, og de som kjøper det tjener også på det. Så det vil være en god, både en god miljøting og en samtidig en benyttet markedsmekanismen. Ja, jeg tror det er en, for å avslutte litt i det positive hjørnet, at det er en reell holdningsendring på gang, og det merker jeg også de årene jeg satt i Oljefondets etikkråd, og da hadde vi jo mange av verdens største selskaper inne hvis de var trua med å kastes ut av porteføljen av en eller annen grunn. Og hvis det var på grunn av miljø, så kom de alle og sa at jo, men det var klart de var opptatt av miljø, se her, dette har vi skrevet om i årsberetningen vår, men alle skjønte at dette var bare sånn machiavellisk tungetale, det stakk ikke dypt, og de mente egentlig ikke noe med det, men så skjedde det en holdningsendring. Så jeg oppfatter nå, særlig 2019 tror jeg var et oppvåkningsår, altså av veldig mange grunner, ikke bare Greta Thunberg, men fordi det var veldig mange tegn i tiden som naturen selv sto for, at det var et oppvåkningsår. Så det er en genuin vilje nå, men det er klart det ligger alltid en fare for grønnvasking der, og at man putter et eller annet sånn eco-suffiks. Altså hver dag når jeg går til Blindern på jobb, så går jeg gjennom NRK, hvis jeg tar T-banen, der har de en sånn bensinpumpe hvor det står eco-fuel med bilder av noen blomster og sånn, ikke sant? Det er for meg et eksempel på sånn grønnvasking. Det er kanskje 1-2% biodrivstoff, som i verste fall er dyrket på tidligere regnskogsareal i Brasil, og så kaller man det eco-fuel. Eller også en debatt i går om et prosjekt hvor Nye Veier vil kjøre en svær motorvei E6 tvers gjennom et reservat nord for Lillehammer, og de kaller det et grønt tiltak, forstå den som kan, fordi det antagelig skal plante noe kantvegetasjon, og altså det er et eksempel på grønnvasking som er, men jeg tror det har skjedd et genuint skifte, altså at dette stikker dypere, fordi ja, altså ingen ønsker jo å være en del av problemet, og jeg tror alle erkjenner nå at det er nye grep som kreves, pluss selvfølgelig at mange ser at det ligger en forretningsmodell her også, at det lønner seg ikke å sette pengene sine i kull i dag, og antagelig heller ikke i olje. Det er også, jeg tror miljøbevegelsen generelt trenger seire. Altså, det er veldig vanskelig å holde en bevegelse i gang uten å si, jeg ser, dette fikk vi til. Det, altså hvis vi kunne overføre det litt til politikken og sånt, det store gevinsten for det som blir kalt for sosialdemokratiske bevegelser fra 1930-tallet og fremover, overalt i verden, det var at de kunne tilby noe her og nå. Se her, vi får til. Du får vannklosett. Dette her er en forbedring som vi får til. Det er ikke en stor ting nødvendigvis, men det er noen ting som skaper oppslutning om bevegelsen, og sånn det blir en bevegelse. Derfor utkonkurrerte de kommunistene. Helt fullstendig. Men husk, kommunister i mange land stod veldig sterkt, så der det sosialdemokraterne var sterke, de utkonkurrerte akkurat med det du sa. Vi hadde noe å tilby her og nå, og det ga oppslutning. Så derfor kan vi ikke kimse små framsteg, men det må være ekte framsteg. Det må ikke bare være noen som lurer oss på det. Det
har det vært eksempler på før. Vi løste jo forsuringsproblemet. Vi nå tilbake på førindustrielt nivå av sur nedbør. Så noe lykkes. Og også ozonhullet som gjorde at mange på 80-tallet lå våken og fryktet at vi skulle bli stekt her når ozonlaget der oppe forvitret. Det har vi også løst. Men litt av poenget jo at dette har vi kunnet løse ved teknologiske enkle grep og ved at et stoff fases ut og byttes ut med et annet uten at det egentlig har kostet noe, mens de store problemene vi står oppe i nå med klima og naturforringelse, det mer strukturelt og knyttet til adferd og forbruk. Jeg så en hånd i sted her. Der var det en hånd. Kanskje vi skal sette streken her i sin innlegg? Ja, vi setter strek der. Vær så god. En gang til. Ja, altså, det har jo vært på trappene lenge, og man har snakket om sirkulær økonomi og sirkulering av varer i flere tiår, men det har ikke blitt noe tak på det, fordi det har ikke lønt seg. Altså, betongindustrien eller sementindustrien har som visjon å bli utslippsfri, CO2-fri, men det kan de bare klare ved at det en betydelig ombruk av dette. Og det har ikke vært økonomisk lønnsomt, men hvis man gir da en kombinasjon av pisk og gulrot som gjør dette lønnsomt, så vil vi få en gjenbruk. Så det helt klart en av nøklene i dag, altså, det å gjenbruke ting som før var ulønnsomt å gjenbruke, og derfor bygde man nytt og kastet det gamle. Dette noe som arkitekten veldig opptatt av også. Altså, i dag rives fullgode, svære forretningsbygg som 20-30 år gamle, fordi de av en grunn ikke kule nok, eller fordi man har lyst til å bygge noe nytt. Så man må for eksempel bygge for litt som med de gamle møblene på loppemarkedet, noe som skal vare, om ikke for evigheten, så i hvert fall litt lenger. Vær så god. Det det siste innlegg. Ja. Jeg før jeg begynte med noe holdbar, så heter JAS, og jobber i SAS. I 500 år begynte jeg i SAS i mai 74. Hvorfor så gir jeg et perspektiv på hvordan ting er, det går mer fly nå enn det gjorde i mai 74, så den jo helt galt. Men det var et fantastisk sted å jobbe. Men det som jeg vil spørre deg om, det kapitalistiske systemet trenger styring. Og før i luftfarten så var det styring. Det var et kapitalistisk system. Men på 1990 og 1980 så gikk det over til open skies. Da kunne alle fly. Så en har jo gitt vekk en del midler i det offentlige, eller i de styrene, til å styre en positiv ting. Og det jo, jeg har sett det da, at den galskapen som luftfarten har gjort, det ikke flyselskapen skal kjøre som har gjort det, politikere har gjort det mulig til en sånn landskap. Ja. Jeg er enig i det. Jeg er helt enig i det. Det gjelder ikke bare fly, det gjelder også en rekke andre ting. Det eneste kommentaren jeg ville ha til, at det sa ikke du heller, men jeg tror ikke det økonomene sin feil. Jeg tror det er mer måten den politiske konkurransen foregår på, så at det ikke er noe... Det er vanskelig å avvike fra det de andre gjør. Det nabolandene gjør, ser ut til å være. Så derfor er det, og det er jo velgernes bevissthet som må være med og styre oss. Vi vil at de skal betale de reelle kostnadene det å fly. Og da vil det bli mindre fly. Det vil bli, for det mye dyrere hvis du tar de utslippene som det innebærer. Og det å bruke prismekanismen i miljøkampen, men det må en vilje til det. Jeg pleier å si at de aller fleste problemene er ikke et problem som er økonomisk, men et problem som er politisk. Og det et større politiske problemer enn det økonomiske problemet. Økonomi, det liksom, det bare det vilje til å gjøre visse ting, så det veldig mange ting som kan gjøres gjennom regulering, fornuftig regulering, og ikke regulering for reguleringens skyld, men regulering med et formål. Og du har helt rett, det her har reversert noen ting som var gode ordninger tidligere, men ikke bare, vi har også myket opp på området, så det ikke var nødvendig å regulere så mye. Så det å få til akkurat den balansen der er vanskelig. Og jeg tror ikke det er noe annet. Den har liksom bevegelser i befolkningen som liksom krever visse ting, har oppslutning. Og det er
De fleste systemer i verden er gode når det er litt anarki i den forstand at tingene kommer nedenifra. Kommer ned, ikke styrt, bare styrt ovenfra. De er styrt ovenfra med en oppslutning nedenifra. Og jeg tror det som mange forsøker enkelte steder nå, er å styre ovenfra uten å ha oppslutning nedenifra. Og det er autoritært, og det er ikke levedyktig, tror jeg. Altså. Ja. Jeg tror vi er nødt til å slutte. Ja, nei, vi får vel runde nå, det vel sikkert noen som skal... Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk for...